Det er ofte vi får oppgave å finne en basis for nullrommet, ra-rommet og søylerommet til en matrise. Så jeg tenkte jeg skulle gå gjennom de tre tingene, fordi det ser ut som det dukker opp veldig ofte på eksamenssett. Og hvis det ikke dukker opp direkte, så er det ofte en måte å løse andre oppgaver på, rett og slett ved å finne sånne basiser. Så jeg har tenkt å gå gjennom min metode for å finne de tre tingene, og høre det litt krangling om hvordan man gjør det, og får ikke uenig med svaret i løsningsforslaget og så videre. Så kanskje denne videoen her hjelper litt. Uansett, når man finner basis for nullrommet til A, og jeg liker å starte med å finne basisen til nullrommet, og det kommer til å bli ganske klart hvorfor litt senere. Så når vi skal finne den basisen, så er vi rett og slett ut etter å løse den ligningen her, fordi basisen til nullrommet til matrise, det er rett og slett mengden av alle x-vektorer som løser denne ligningen. Og måten man gjør det på, det er at man benytter seg av Gauss-eliminasjon. Fordi når man benytter seg av Gauss-eliminasjon, så utfører man tilsynelatende endringer i matrisen. Men det man ikke gjør er å endre ra-strukturen. Man lager bare nye linjærkombinasjoner av de rekkene som er her, sånn at ra-forholdet i matriser ikke endrer seg. Og det betyr at hvis du tar og Gauss-Jordan eliminerer en sånn her matrise, så har den den samme ra-forholdet som den hadde opprinnelig. Og det vil si at vi kan bytte ut A med den Gauss-Jordan eliminerte utgaven av matriser, og så løse det her ligningssystemet i stedet. Og RREF, det står da for Reduced Row Echelon Form, som er rett og slett Gauss-Jordan eliminert. Så det vi kan gjøre, det er rett og slett å starte med å Gauss-Jordan eliminere denne matrisen. Forhåpentligvis er vi kjent med Gauss-eliminering, så jeg kommer ikke til å forklare hvert steg så nøye som jeg vanligvis gjør. Uansett, først vil jeg ha en nulle her, så vi tar den rekka her, ganger med minus 1, og legger på der. Og samtidig kan vi få en null her, ved å gange med 2, og legge på i den rekka. Så får jeg 1, minus 2, minus 1, minus 1, ingen endring der. Så jeg får 1 ganger minus 1, minus 1 pluss 1 er 0. Minus 2 ganger minus 1, det er 2. Pluss minus 2, det blir 0. Minus 1 ganger minus 1, 1 pluss 0 er 1. Jeg får 1 pluss 1 som blir 2. Og så har vi 1 ganger 2, minus 2 er 0. Minus 2 ganger 2, minus 4, pluss 4 er 0. Minus 1 ganger 2, minus 2, pluss 1 er minus 1. Og minus 1 ganger 2, minus 2, pluss 0 er minus 2. Da har vi fått et pivot-element her og her. Nå er vi ute etter å få fjernet denne, i hvert fall, sånn at vi får et nytt pivot-element, eller ikke. Så det vi kan gjøre er å ta denne rekka her, og gang den med 1, og legge på i denne rekka her. Da endrer vi ikke på den første rekka. Vi endrer ikke på den andre rekka. Men 0 ganger 0, sorry, 0 ganger 1 pluss 0, det blir selvfølgelig 0. Og igjen det samme. 1 ganger 1 minus 1, det er 0. 2 ganger 1 minus 2 er også 0. Så her ser vi at vi ikke fikk noe pivot-element, og det vil si at vi har en fri variabel i ligningssystemet vårt. Men som sagt, det vi er ute etter, det er den normerte trappematrisen. Det vil si at vi skal ha det slik at alle pivot-elementene, sorry, pivot-søylene, skal kun ha pivot-elementet som ikke er 0. Så vi er ute etter å få 0 her også, sånn at hele pivot-søyla, bortsett fra pivot-elementet, er 0. Så vi tar en rekke her, og ganger med 1, og legger på i den rekka. Så da får vi 0 går opp, gjør ingen endring, igjen. 1 minus 1 er 0, og 2 minus 1 er 1. Så gjør vi ingen endring her, og ingen endring her. Nå har vi offisielt funnet den normerte trappematrisen, altså REF A. Det er den røde matrisen her, og det er fordi vi har to pivot-elementer, der og der, og resten av pivot-søylene består av bare null-elementer.
Ups. Vi legger også merke til at vi får en fri variabel som følge av at vi har en hel rad her som bare består av nuller. Og det vil vises når vi skal løse den ligningen som står opp her. Vi skal ha den radreduserte matrisen vår ganget med x-vektor som skal bli lik nullvektor. Så det vil si at vi skal ha den matrisen her. 1 minus 2, 0, 1. Litt penere. 0, 0, 1, 2. Og 0, 0, 0, 0. Det skal ganges med en x-vektor. Og hvor høy må den x-vektoren være? Den må være like høy som den matrisen her er bred, ellers så går det ikke an å multiplisere dem. Så vi ser at den er 4 i bredda, da må den være 4 i høyda. Da får vi 4 ukjente. Sånn. Og da må selvfølgelig også nullvektoren bestå av 4 nuller. Nå kan vi sette opp det her som et ligningssett. Vi har faktisk utført en multiplikasjon her. Så hvis vi benytter oss av plassen, så vi får 1x1, det er x1, og vi får minus 2 ganger x2. Vi får 0x3, og vi får 1x4. Og det skal selvfølgelig bli lik 0. Og så, andre rekke, vi har ingen x1, vi har ingen x2, vi har 1x3, og vi har 2x4. Og det skal bli lik den nullen der. Jeg ser nå at jeg gjorde en ganske grov feil her. Jeg har jo allerede gått gjennom at når vi multipliserer to matriser, så må vi sørge for at bredda i den første er lik høyda i den andre, og svaret våres får høyda til den første og bredda til den andre, så den skulle selvfølgelig være 3 i høyda og ikke 4. Så håper ikke jeg gjør det på eksamen. Uansett får vi ingen x1, ingen x2, ingen x3 og ingen x4. Det vil si at vi får en fri variabel. Og i dette tilfellet så får vi faktisk to frie variabler. Og hvordan finner vi ut hvilke variabler som er fri variabel? Vi kan se på det her som søyle x1, søyle x2, søyle x3 og søyle x4. Og det vi ser at søyle x1 det er pivotsøyle, og søyle x3 det er også pivotsøyle. Så x2 og x4 er da frie variabler. Så vi kan sette x2 lik en parameter s, og x4 lik en parameter t. Og det vi er ute etter å gjøre da, det er å løse x1 og x3 med hensyn på de her to parametrene. Fordi antall frie variabler, det er lik antallet vektorer i basisen til nullrommet. Så det vil si at vi skal ende opp med to vektorer. Så da kan vi begynne med å løse den blå ligningen med hensyn på x1, for eksempel. Så da tar vi flytte over x4 og 2x2. Så minus 2x2 blir da positiv 2x2, så vi får x1 er lik positiv 2x2. Men vi har byttet ut x2 med s, så vi får det på parameterform i stedet. Og så skal vi ha negativ x4, som vi har byttet ut med t. Vi får 2s minus t. Og så, i den oransje, så kan vi løse for x3. Så da får vi x3 er da lik minus 2x4, men x4 er lik t, så vi får minus 2t. Så nå kan vi ta og sette opp den x-vektoren vår. For husk, og dette kan være greit å minne seg på når man sitter på eksamen, det vi er ute etter er alle x-vektorer som oppfyller den ligningen her. Så vi er ute etter å finne alle løsninger av den x-vektoren her. Og det vi kan gjøre da, det er å skrive opp x-vektoren. x1, x2, x3 og x4. Nå har vi funnet et uttrykk for x1. Vi har funnet to parametre. Så x1, det har vi skrevet som 2s minus t, x2 det er bare s, x3 det er minus 2t, og x4 det er bare t.
Så da kan vi sette opp to vektorer, en med s og en med t. Og så finner vi ut x1, det består av to s-er, så da har vi to her, og minus en t. Minus en t. Hvis du ganger inn den s-en her, så får du to s og minus en t, som er to s minus t. Og x2 vet du består av bare en s, så du skal ha en s og ingen t. X3 består av minus 2t, så minus 2t, men ingen s, altså 0 s. Og x4 består av ingen s, den består bare av en t. Så det er en t, ikke bare t. Så her har vi funnet de to vektorene som utgjør basisen til nullrommet vårt. Så vi skriver svaret, nullrommet til vektor A. Den er to vektorer. Den ene er 2, 1, 0, 0, komma, og minus 1, 0, minus 1, 2. Sorry, minus 1, 0, minus 2, 1. Så da vil jeg foreslå at man løser mest mulig oppgaver som har med det å gjøre. Og i neste video så tror jeg vi starter på rarom, og da kommer jeg til å ta med denne rarreduserte matrisen, samt den vi starter med selvfølgelig. Men jeg kommer ikke til å gå gjennom denne Gauss-eliminasjonen på nytt. Vi bare tar med at vi vet hva den allerede er.